helt ut. De kommer til å bli helt gønn i ansiktet. Ikke bokstavlig ment. For de kommer til å stille mer spørsmål til dere etterpå. For der kommer de til å lure på hvor har dere finnet ut det. Og sånne ting da. Ja, kan du gi et eksempel? Ja, du. Har du, hvor er det du har lest om dette? Du kan svare. Jeg finner det på nettet. Og så er det et par YouTuberer på YouTube som har fortalt veldig mye om det. Som har peiling på det. Kan dere si. Eller noe annet da. Eller så finnes det forskeren. Jeg leste om det på nettet. Dere kan fortelle om det også. At det er forskning på CBD-olje. Og at det er medisinsk. Men, igjen. Norge er en kloss, for å si det sånn. Vi har ikke begynt å bygge den CBD-tårnet, for å si det sånn. Så langt så har vi bare fjernet en kloss fra CBD-tårnet, for å se få den vekk. Men hvis det er, for det unge er fremtiden vår, og hvis CBD-en skal beholdes, så må det bygge opp en. Det vil si at dere må jobbe side om side med å lese om CBD. I stedet for å si, nei, det er ikke noe bedre produkt. Lærte jeg mamma. Nei, jeg hørte det fra pappa. Bestefar, han er imot det. Det er bare bullshit. De har jo ikke hørt om det. De vet ikke hva de snakker om. For de er det produktet. Dere må finne ut av det selv. Det er dere selv som kan være det beste emnet innimellom. Evnen, ikke emnet, men evnen. Ok. Nå er jeg så sliten også overarbeidet at jeg trenger en pause. Åh, det blir deilig. Ja, åh, dette blir deilig. Ok, da snakkes vi. Nei, det gjør vi ikke. Vi YouTuber ser oss neste gang. Ha det vel. God helg, eller god jul, eller ja, uansett når denne blir satt ut. God påske, kan jeg si. Så skal jeg bare sove. Åh. Ha det. Hei hei, folkens. Goodbye, goodbye, peoples. This is a nice news. Trying to read something on this product. Okay? This is CBD oils. It's learning more. Go, go. Bye, bye. Hey, hey.